Dette er en liten som Martin fortalte om. Kjært barn har mange navn. Eller, det jo kanskje litt jævlig sånn her. Men det du kan finne det som designer drugs, motodop, legal highs, verbal highs, research chemicals, syntetiske cannabinoider, spice, badesalt, røkelse, luftrenser, plantenæring. Det er over hele spektret. Og så ser disse forpakningene som man får kjøpt, de ser veldig veldig innbydende ut, veldig fine og søte, de ser veldig skyldig ut. Og så er det gjerne merket med not for human consumption, det litt sånn typisk. Har dere sett disse her noen gang? Noen nikker. Det som på en måte utfordringen disse her, at de kommer i alle mulige forkledninger. Så her må man bare være litt opp som man ser noe som ligner. Og hvis man skal på en måte si litt sånn overordnet da, før vi graver og ser i dyp av NPS-ene, hva er NPS? Så kan man egentlig si at det handler om ting som ikke er klassifisert eller regulert i forhold til lovverket. Og det produseres jo av en eneste grunn, og det er for å unngå lovverket. Det øyeblikket noe står på en narkotikaliste og er forbudt, så er det ikke så interessant å produsere så mye mer. Det er selvfølgelig interessant, men man prøver å unngå lovverket, fordi man vil selge dette som lovlig, så er det lettere å få det solgt. Så det vil si at det skjer en stadig endring hver gang det kommer nye stoffer på disse listene, narkotikalisten som vi bruker i Norge og andre lister, så må man endre litt på strukturen. Forhåpentligvis klarer man da å lage et lovlig stoff som slipper unna lovverket. I Norge så har vi nå fått sånn gruppeinndeling. Man må ikke registrere enkeltstoffer lenger, sånn som vi hadde før, men det er 10 forskjellige grupper som omfatter mange stoffer. Og det gjør det mye enklere for å registrere de nye stoffene som narkotiske stoffer, dermed kan tas hånd av straffelovgivningen. De selges hovedsakelig på internett, og ja, de er kjemiske etterligninger av de klassiske rusmidlene. Det er på en måte bottom line, eller paraplyen her, at det er etterligninger av de klassiske rusmidlene. Det er de ruseffektene man ønsker å oppnå ved å bruke disse stoffene også. Og der er det mer eller mindre vellykket, det skal vi se etter hvert. Hva er vi redd for med de nye stoffene? Vi er redd for skrekkoppslag, sånn som dette her. Dette er fra USA selvfølgelig. Slått opp i VG i Norge. I Miami fryktet at dopet 9-Cloud hadde skyld i kannibal-lignende angrep. Og dette er 9-Cloud med febron, er et NPS, altså nye psykoaktive stoffer. Så si litt mer om dette stoffet etter hvert. Så frykter jo dette her i Norge også. Her er det en norsk lege. Det er legemiddelverket som har vært ute avhørt. Norsk lege advarer mot krokodilledop. Og da ser man disse skrekkelige bildene, dette er fra Russland, hvordan dette kan gå hvis man får dette til Norge. Her er jo, dette er jo liksom verste scenario hvis dette får stor utbredelse her i landet. Jeg skal si mer enn krokodilledop etter hvert. Først må vi begynne med litt sånn type kjedelige ting, for å liksom få oversikt på hva er det egentlig vi snakker om. Og som jeg sa, dette er veldig mange stoffer. Bare i Europa de siste 10 årene så er det 450 nye stoffer som kommer til Europa. Og det vil si at man klarer ikke å huske alle disse stoffene. Man må både gruppere dem på et eller annet vis. Og Martin snakket om EMC-DDA i sted. Jeg vet ikke, er alle kjent med EMC-DDA? Nei. Det er et europeisk monitoring center for drugs and drug addiction som overvåker narkotikasituasjonen i Europa. Og alle land i Europa sender sine tall i forhold til hva vi finner i de forskjellige landene til EMC-DDA, og så lager de oversikt over hva man finner. Og Norge og Folkehelsa og SIRUS og vi som jobber med rusmidler, vi er med i en early warning-nettverk, og vi sender våre meldinger dit og hva vi påviser i prøvene fra oss. For mye av dette kommer fra Folkehelsa, og de funnene som gjøres og som sendes til EMC-DDA. Og når vi nå skal snakke om NPS, så bruker jeg EMC-DDA sin klassifikasjon, for den går igjen mange steder. Men dere kommer til å møte mange andre mulige inndelingsformer. Hvis dere spør andre og leser i annen litteratur, så bare vær obs at dette kan deles inn på veldig mange forskjellige måter. Dette her er altså fra EMC-DDA-rapporten i år, som da handler om rusmiddelsituasjonen i fjor. Og dette her er gruppeinndelingen til EMC-DDA. Jeg skal vise dere statistikken etter hvert, men vi må først vite litt hva vi snakker om. Nå var det veldig ekko her, jeg vet ikke om det er. Denne her oversikten her ser ganske sånn, hjelp, hvordan skal vi huske dette her, hvordan skal vi klare å forholde oss til disse her. Men litt sånn som det ble sagt her i sted. Mange av disse 9 gruppene som EMC-DDA opererer med, er virkelig gamle, kjente stoffer. Hvis vi begynner her, benzodiazepiner, de kjenner vi jo kjempegodt. Valium, Vival, Stesolid,
Rohypnol, det jo velbrukt og velkjente stoffer, men det nye og det gamle benzodiazepiner som kommer igjen. Så har vi opioidene, de kjenner vi også godt. Heroin, buprenorfin, metadon, disse kjente stoffene. Bare nå kommer det nye varianter. Mer potente og litt annen virkning. Fenetilaminer, det jo hovedsak amfetaminer, metamfetamin, og de også igjen de klassiske sentralstimulerende rusmidlene, som vi også, som da på en måte man etterligner og prøver å få nye stoffer inn. Og så har vi alltid en andre gruppe. De som ikke passer inn andre steder, de dyttes i andre gruppen. De to siste de da syntetiske cannabinoider. Her kjenner vi jo til cannabis. Så sier vi om da hva som forskjell på cannabis og cannabinoider etterpå. Og nederst er syntetiske katinoner. Og dere kjenner sikkert kattplanten, Katta edulis. Og dette jo da noe som produsert og skal ligne på virkningene til katinon som virkestoff i kattplanten. Så her er det mange stoffer, så dere må ikke la det skremme av at dere ser noe sånt ut. Her er det mye dere kjenner fra før. Når man snakker om disse nye syntetiske rusmidlene og skal snakke med de som bruker det, så kan det være greit at man kan kjenne noen stoffer. For å kunne få en dialog, for å kunne spørre litt hva man bruker, hva de måtte oppleve når de bruker det, så er det greit å kunne noen navn. Og så sier det seg selv at man kan ikke lære alle 450, men hvis man kan noen, så har man en dialog med en gang, og da får man alltid mer informasjon av de man snakker med. Så jeg tenkte jeg skulle, de kommer til å gå igjen flere navn i løpet av disse to timene, så jeg tror dere kommer til å sitte igjen med noen navn, så ikke fortryg hvis det er vanskelig i begynnelsen. Nå skal jeg på en måte gi noen eksempler på hva vi har funnet i Norge. Hva dere kan møte når dere snakker med personer ute. MCPP tilhører den gruppen som heter piperaziner, og det er noe vi har påvist i Norge. Benzodiazepiner, der kan man snakke om benzodiazepiner. Det er ikke så viktig akkurat hvilke stoff det er, men liksom, brukerne vet at benzodiazepiner er alt fra diazepam til altså, rivotril, valium, ival. Det er mange benzodiazepiner, men det brukes mye, så det må man på en måte ha en viss formening om hva benzodiazepiner er. Og så er det arylaminer, og metiopropamin er faktisk påvist i ca. 10 kjøresaker hos oss siste året. Og det vil si at det er nok en viss utbredelse av metiopropamin. Det ligner på metamfetamin i virkemåte, men er igjen produsert for å på en måte unngå lovverk. Så metiopropamin, det bør man ha hørt om. Tryptaminene, det ser vi ikke mye til, men vi har dimetyltryptamin som er et eksempel. Mens neste gruppe, opioidene, der, nå har dere allerede hørt om krokodilledop, det har dere sikkert lest om jeg viser også. Men så har vi denne her, AH7921, som det har vært et dødsfall med i Norge. Og det er ikke mange dødsfall i Norge som skyldes de nye psykoaktive stoffene, i hvert fall ikke som vi vet om. Her er det antakeligvis en del mørketall, men dette er faktisk ett av de stoffene, AH7921, hvor vi vet at dødsfall skyldes antakeligvis dette stoffet. Jeg skal si mer om det senere også. Så har vi da PMMA, som det ble sagt her. Og PMMA er jo på en måte den store stigeulven når vi snakker om NPS i Norge. Det er den som har tatt ca. 30 liv, og den er også greit at man har hørt om. Det har vært en epidemi tidligere. Vi ser ikke PMMA, vi ser det sjelden i prøvene våre nå. Vi så ett nå for ikke så veldig lenge siden. Det er langt mellom hver gang vi ser PMMA. Men akkurat det å på en måte kjenne til det er greit i Norge. Og så har vi Blue Moon Dragonfly, som sikkert noen av dere har lest om i avisen. Heller ikke noe vi ser i prøvene våre ofte. Så kommer vi til andre da. Og i andre så er det greit å ta med noen stoffer som er liksom mye omtalt. Og pentedron har du sikkert hørt om, kommer til å høre om. Og homoamfetamin. Også stoffer som ikke klassifiseres helt under noen av de andre gruppene, men som går under NPS-betegnelsen. Så kommer vi til de syntetiske cannabinoidene. Og de har på en måte hatt litt sin bølge i Norge. De er ikke så mye brukt lenger som de var. Men de av dere som har vært borte, de som har brukt syntetiske cannabinoider, har sikkert snakket om JWH et eller annet tall. Det begynte med 18, det var det første. Og så har vi alle mulige varianter fra 81, 210, liksom en hel et eller annet tall. Så hvis dere bare kan huske JWH et eller annet, så er det på en måte med en gang mer. Hvis dere vet dere syntetiske cannabinoid, så har dere en dialog med en gang. Så kalles jo noen av disse her for spice. Det er på en måte bare en type, men det navnet har blitt brukt i en del sammenhenger, så det kan man lese om stadig vekk. Spice er litt,
litt ut, som vi oppfatter hos oss i hvert fall. Det liksom Abinaka som har kommet. En ny generasjon, en ny variant av de syntetiske kanabinoidene. Så det skjer det hele tiden endringer. Syntetiske katinoner på vei opp. Det ser vi både i Norge og det ser vi internasjonalt. Og det disse stoffene som ligner på kattplanten, som har sentralstimulerende egenskaper. Og her mefedron, et stoff som dere kommer til å høre om senere i dag, som påvist i Norge. Vi har alfa-PVP og vi har MDPV. Skrekkelig navn, jeg vet det. Dette et tungt stoff, men nå har vi liksom vært gjennom det verste. Nå har dere sett på de navnene vi skal ha sånn lite forhold til, og dere trenger som sagt ikke å huske alle, men hvis dere husker noen av de, så har dere fått en inngangsport når dere skal snakke med. Etterpå, men da har dere vært for sent. Så er spørsmålet da, hvor ofte ser vi disse stoffene? Både i Norge og i Europa og andre steder. Og jeg tenker ikke å se på Norge og Europa i dag, for det er på en måte det som er nært. Det er store forskjeller på hva man finner i verden. Når vi på konferanser med den internasjonale toksikologi-gjengen, så det de rapporterer i Japan og Kina finner vi kanskje aldri her. Og til og med ting de rapporterer at man dør av i Sverige, finner vi faktisk ikke i Norge. PMMA er jo et eksempel. Vi hadde mange dødsfall i Norge. Vi hadde ikke tilsvarende i Sverige eller Danmark. Så det store lokale, nasjonale og individuelle internasjonale forskjeller. Dette da denne søylediagrammet som dere så i sted fra NCDDA. Den viser hvor mange nye NPS som kommer hvert år. Den begynner i 2005, og da ser vi da var det under 20 nye stoffer hvert år. En ganske håndterlig mengde nye stoffer. Og så utover på 2000-tallet, etter 2009, så gikk jo søylene rett til himmels. Og dette nye stoffer, det ikke en kumulativ søyler. Så i fjor, 2014, var det 101 nye stoffer som var meldt til EMCDDA. Og det som litt trist jo at dette går så fort, og vi som jobber på labben nå egentlig har en veldig, vi har en svær utstyrspark og har masse dyktige analytikere, vi klarer ikke å henge med. Vi har altså ingen av disse stoffene på vårt repertoar på folkehelsa. Det synes vi litt trist, så vi bestiller så fort vi kan, men mange av disse stoffene finnes jo ikke. Du får ikke kjøpt de som renstoff, det må syntetiseres. Så vi er avhengig av å få beslag av Toll og Kripos, for rett og slett bruke de beslagene og kjøre de inn i instrumentene våre for å se hva vi leter etter. Så dette en stor utfordring å henge med denne gjengen som produserer og lager mye stoffer. Nå er det veldig stille, så hvis det noen spørsmål, så må dere bare komme med dem. Har dere sett denne her før? Nei? Ja. Denne går igjen ganske ofte. Sirius har hvert år en sånn lansering hvor de legger frem disse tallene og publiserer dem i media. Så hvert år, rundt sånn sommeren en gang, så kommer disse tallene ut i media. Og de er veldig interessante å følge med på. I fjor så trodde de kanskje at liksom, nå har det stabilisert seg. Nå skjer ikke en videre økning, så vi ble litt overrasket når det fortsatte å øke fra fortalen for 2014. Dette er fortsatt fra EMCDDA-rapporten, og den viser veldig lite, men jeg skal ikke være redd for at vi ikke ser det. Dette er beslag av syntetiske kanabinoider. Skal vi se om vi får riktig her. Beslag av syntetiske kanabinoider i landene i Europa. Det er antall beslag. Hva skjer det fra 2008 fram til 2011, så ligger det ganske flatt, og så er det en 200 ganger økning i antall beslag av syntetiske cannabinoider. Så det vil si at her er det en enorm utvikling som skjer. Og her er de forskjellige landene i Europa, og de mørke blå områdene, det er der hvor det er størst antall beslag i de landene. Så som dere ser, Norge er ganske lyseblått, det vil si at vi ligger ikke så verst an. Men akkurat som sagt, dette er 2013-tallene, og syntetiske cannabinoider har vært på vei ned i Norge. Dette er for syntetiske katinoner, det som ligner på kattplanten. Her ser vi samme økning. Her er det en 60 ganger økning i antall beslag. Dere ser at Norge i 2013 fortsatt ligger blant de lyseblå landene, mens vi ser ikke at Sverige og Finland, de ligger øverst blant der hvor det er høyst antall beslag i Europa. Så det er lokale forskjeller. Da tenkte jeg skulle si litt mer sånn i dyp om hvert av disse stoffene, så dere har noen liksom knagger å henge det på. Eksempel, hvordan virker disse stoffene, og hva skal vi se etter når dere møter personer som har brukt dem? Og da begynner vi nederst på listen til EMCDDA, og ser på de syntetiske katten.
i månene, fordi jeg liksom litt trendig i tiden. Det blant de stoffene som ser økningen i bruk. Og dette her jo da disse stoffene som selges som badesalt eller plantenæring. Og igjen, de kommer fra kattplanten. Det at de syntetiske, vil si at de produsert på en lab, og det at de skal etterligne virkningene til dette naturlige virkestoffet i kattplanten. For at i kattplanten så finnes katinon naturlig. Det er som at det er et naturlig stoff, men det er på en måte veldig det er klassisk for alle rusmidler, at det er mange stoffer som man prøver å etterligne og få eksakt samme virkning, og man prøver å få det litt bedre. Litt sterkere, litt mindre bivirkninger for å få en enda bedre rus. Og så lykkes de som sagt ikke alltid like godt. Men da blir jo da effektene selvfølgelig stimulerende, siden de ligner på katinon. Og hvis man ser på hvordan de ser ut, så ligner de på amfetaminderivatene. Og det er mange ulike typer katinoner. Mefedron, metilon, metedron, butylon, MDPV, ikke sant? Igjen, dette er umulig å huske alt dette her, så hvis du husker noe, så er det på en måte igjen litt mer. Her ser du et eksempel på hvordan plantefiderne selges, sånne små søte pakninger. Dette er badesalt på pakningen. Man kan av og til lese på disse her at de selges som dosering til roser på 50 kilo, og not for human consumption. Så her er det, ja, man kan få noen hint hvis man leser hva som står på. Mefedron er et av de katinonene som har vært brukt mye, og det tilhører igjen denne gruppen her. Og det selges vanligvis i pulverform, sjeldnere i tabletter eller kapsler. Men her kan det komme i alle mulige forpakninger, så det er ingen garanti for at det er nødvendigvis den ene eller den andre innpakningen. Og dette er også plant feeder, badsalt, plantemat. Og disse stoffene kan både injiseres, de kan spises og de kan sniffes. Så at de kan brukes på veldig forskjellige måter. Det som er karakteristisk for mefedron er at det er kort virketid, så da gjentar de gjerne inntakene ofte for å få vedvarende effekt. Yep. Disse er sterkere. Det er også noe av det poenget å lage syntetiske stoffer, at de skal være mer potent, og de skal på en måte ha man prøver jo på en måte å optimalisere den ruseffekten. Så vi sterker den når ikke opp til samme effekten som vitamin, for eksempel. Så sitter de lenge og... Ja. Noen av de er veldig potente og kan henge lenge. Så igjen, liksom, i det du gjør endringer på molekylstruktur, så kan du få til dels ganske store forskjellige virkninger. Og noen av disse stoffene er totalt uvirksomme. De har faktisk ingen effekt, for de har en liten endring på molekyl, som gjør at de ikke binder seg godt nok til reseptoren og får ingen effekt. Mens andre er veldig potente, og da får man en veldig, veldig kraftig effekt. Så jeg skal også vise noen eksempler på senere, og det er det som er så skummelt med disse stoffene, at noen i denne gruppen kan være veldig uskyldige, virke veldig noen passelig greit, en passelig rusdose, mens andre blir ekstremt potente, og dere skal få se en video av en rusbruker som forteller litt om hva slags syke man må ha for å ta en del av disse stoffene. Og du er egentlig ved sakens kjerne, ikke sant? Her er det stor variasjon på hvor man anslår at en typisk brukerdose er 100-250 milligram, og så vet man at de på en måte fyller på og gjentar og kan bruke mye mer. Det er veldig vanskelig å anslå brukerdoser og rusdoser for disse stoffene, for det finnes jo ingen kliniske forsøk som sier noe om effekter. Men man ser liksom på brukerforum på internett, og der selger de jo dette, ikke sant? Og hvor mye selger de det sånn. Og så ser man på renheten, og så angir man en cirka en brukerdose. Igjen er det de fine forpakningene. Jeg vil vise hva som stod på denne Stardust, som er noen det der badesalt. Det er jo da veldig oppkvikkende badesalt, som gir deg en euforisk følelse når du har brukt dette her. Så det er ikke sikkert at det hadde vært like effektivt å putte i badekaret, men hvis du inntar det, så får du da denne euforiske effekten. Så igjen, man får litt sånn hint hvis man leser på pakningene. Så hvis dere møter sånne pakninger ute blant brukeren eller interesserer de, så titt gjerne på dem, for de kan være ganske... Det er veldig forskjellig hva som står på dem. Noen er veldig kjemiske. Masse kjemiske nummer og navn og tall og diverse, mens andre er litt mer, hva skal vi si, ja, humoristiske og litt mer lyst om diverse ting og tak. Når vi snakker om katinoner, så må vi tilbake til dette bildet her, fra
USA, hvor man mistenkte da at et sånt veldig sånn kannibal-lignende angrep skyldtes mefedron, ikke sant? Nå vi katinongruppen. Mefedron et av de som har vært brukt mye. Og det ble på en måte slått opp i avisen at dette var et NPS-angrep, og dette var Cloud9 som skyldtes der. Men vi snakket med hun som leder for NIDA, altså de som analyserer disse stoffene i USA, og hun sa at det ble aldri påvist mefedron i disse sakene. Men dette litt typisk som omfatter denne, altså denne bransjen her og disse stoffene. Det mye rykter, mye store oppslag, så det ikke alltid hold i det man sier. Men så ikke sant, en utfordring her, vi har ikke analyserepertoar for alle disse stoffene, så kanskje var det noe annet, kanskje var det et annet katinon, et annet NPS, det vet vi ikke. Vi kan jo se at i Norge har vi jo tilsvarende Halloween-drapet, hvor det var veldig mye spørsmål om det kunne være syntetisk katinon som gjorde at man fikk disse uventede effektene på han som begikk drapet. Der fant man heller ingenting, men igjen det var mye spekulasjoner i media om akkurat disse tingene. Og igjen, vi kommer tilbake til samme problemstilling. Vi kan ha oversett på laben. Den saken kjørte vi selvfølgelig mange ganger, og prøvde å finne noe, men vi har et begrenset repertoar. Så det eneste med at man bare påviste cannabis som dere har lest i avisene. Når det gjelder beslag av mefedron, så ble det først beslaglagt i EU, det var i Finland 2007, og så kom det til Norge, Sverige og Danmark i 2008. Så det har jo vært her noen år nå. Må ta med noen flere sånne medieoppslag, for de er jo litt sånn interessante. Og her er det da en amerikaner, 19 år, hadde på seg dameundertøy, og han skal ha drept og hatt begått seksuelt misbruk av naboens vine geit. Og dette ble også sagt at dette var badesalt. Dette var katinonene som skjønte oss dette her. Yes. Så, hva ser man da? Hva opplever de som bruker disse katinonene? Dette er liksom eksperiment. De gjør et eksperiment med seg selv. De bruker stoff som de ikke helt vet hva er, og hva opplever de da? Jo, de får disse klassiske sentralstimulerende symptomene. De får rask puls, de får høyt blodtrykk, noen kan få brystsmerter, og det er jo nettopp fordi at hjertet jobber så hardt, og det pumper ueffektivt. Man kan få rett og slett en sånn for lite blod til hjertet som gjør at man får for vondt i brystet. De kan få kalde blå ekstremiteter fordi man får kontraksjon av blodkarrene perifert. Og store pupiller, uklart syn, også noe man kjenner fra de sentralstimulerende, klassisk de sentralstimulerende stoffene. Og så er det disse skumle effektene, hallusinasjoner, paranoia, søvnforstyrrelser, agitasjon, altså de kan bli veldig sinte, og få veldig mye angst, og de er ikke uvanlige ved bruk av disse stoffene. Og så er det også rapportert om oppkast, kramper, og dette er jo på en måte alvorlige ting, ikke sant, hvis man så det er ruset, og man kaster opp og blir liggende på en måte og ikke får frie luftveier. Så dette kan være alvorlig. Og kramper sier seg selv at det er alvorlig. Til slutt har jeg bare tatt med dette som er bruksisme, eller gnisset hender, disse kjevebevegelsene som er veldig karakteristiske. Har dere sett de før? Bra. Jeg tenkte at kanskje ikke alle hadde sett de, så jeg tenkte jeg skulle vise en video av det, og skal vi se om vi får teknikken med oss her. For det er veldig typisk at man liksom leter etter veldig noen ruspåvirkning, og så ser man ikke etter måtte mindre forandringer. Disse kjevebevegelsene er veldig klassiske for flere av de sentralstimulerende stoffene, og tyder på at man har brukt den type stoffer. Alle disse filmene her er godkjent, de har godkjent at de brukes til undervisning og seminarer, de som er med her, når sånn at de kommer fra politihøyskolen og brukes i undervisningen av politistudentene. Det er klarert, ikke bare lagt ut. Men igjen, sånne type litt andre symptomer er også noe man kan se etter når det gjelder bruk av denne type stoffer. Og så har det vært flere rapporter om dødelig forgiftning med badesalt. Dette er en fra Frankfurt, en dødelig forgiftning. Det er en kvinne på 24 år som var sporadisk rusmisbruker, og hun inntok to kapsler. Her kom da disse badesaltene som kapsler. Og hun fikk da, hun ble komatøs, fikk veldig høy temperatur, altså høy feber, fikk temperatur 41,8 ned i livstruende, svettet og fikk da kramper. Og det førte til at hun da fikk en multiorgansvikt, alle organene etter hvert sikker, og
Så da prøver man å avlaste vannet på sykehuset ved intensivbehandling, men det hjalp ikke, så hun døde 48 timer etter innleggelsen. Og det var da et eksempel på metylon og butylon som det ble påvist i prøvene hennes. Unnskyld. Yes. Ikke ecstasy MDMA? Hvorfor bruker vi bruker ecstasy om MDMA, ja. Altså, det er et litt sånn samlebegrep som ofte brukes som litt forskjellige kjemiske stoffer. Det burde dere kanskje slutte med etter hvert. Det blir så mye forvirring av det. Vi gjør strengt tatt ikke det, men hvis du leser litteraturen så ser du at ecstasy, hva er det? Det er på en måte den... Du har kjøpt to kapsler som er solgt som ecstasy. Ja, og de er solgt som ecstasy, det er derfor. Åja, det er sånn det skjedde, at noen har solgt det som ecstasy, men det er ikke ecstasy. Og så er det ikke ecstasy. Ja, akkurat det er falsk ecstasy. Ja, det er falsk ecstasy. Mm. Det er veldig, veldig vanlig. For ecstasy er ikke en måte definert nøyaktig, det er ikke et nøyaktig begrep. Mm. Man bruker det, som du sier, veldig ofte om MDMA. Og ja. Det har vi gjort, i Norge brukte vi det. Det var liksom, er lik MDMA-sidere. Mm. Og så ser man det at etter hvert så brukes det om mye flere, så vi må være mye mer presist når vi snakker om hvilke stoffer det er. Mm, det er sant. Så det er en viktig poeng. Og her trodde hun sikkert at hun har tatt det før, og at det har vært rent, og så får hun da helt annet. Det er veldig mange av de brukerne, jeg jobber i rustelefon, og veldig mange av brukerne vi har kontakt med bruker ikke ecstasy-begrepet i denne oppfatningen. Og det med disse tablettene, det er mer og mer på vei ut, det er krystaller, pulver, MDMA, og det er det betegnelsen de også bruker. Ja, de bruker, ikke sant? For det henger vel tilbake i 2000-tallet, når dette kom, for da brukte man liksom, da var det ecstasy som ble mye brukt. Du sier at nå er det pulver i hovedsak. Ja, stort sett, og vi kaller det MDMA selv, eller MDA. Det man er redd for er at man skal bli sur, at hjernen skal bli så lav, for det kan føre til noen komplikasjoner. Og vi fikk da hjerneødem, og når hjernen svulmer opp, så er det på et eller annet tidspunkt ingen vei tilbake. Da får man en hjerneskade, og da dør man, så hun døde 36 timer etterpå. Og her fant man kun mefedron og ingen andre legemidler. Så dette kan være veldig, veldig skumle stoffer å eksperimentere med. Vi vet jo ikke hvor mye hun har tatt, vi vet ikke hvor det kommer fra, men igjen, vi ser stadig vekk rapporter på dette her, og det har vært mye de siste årene. Yes. Da er vi også ferdige med katinomene. Har dere noen spørsmål til de før vi går videre? Da kan dere alt om katinomene, det er godt å høre. Da skal vi videre til syntetiske cannabinoider. De vet jeg dere har hørt om og vært... lest den tidligere i hvert fall, men jeg tenker vi kan ta en liten sidelig sammen likevel. De ser jo gjerne sånn ut når de kommer i forpakningene som er solgt på nettet. Alt fra disse urtene til pulver i forskjellige typer poser med navnbomber, eller bare sånne søte tegninger og ja, diverse. Man bruker da betegnelsen spice som noe av dette er, og spice er da tørket plantemateriale som er tilsatt syntetisk fremstilte cannabinoider. De kan selges som luftfriskere, og igjen, du har denne not for human consumption, og det er, liksom, det er litt det samme som vi har sett på katinoma. De selges som veldig mye forskjellig. Opprinnelig så trodde man at det var selve urteblandingen som var den som ga rus, det var urtene, men så har man sett at det er sprayet på disse syntetiske stoffene. Jeg skal også vise dere etterpå hvordan man lager dette ved å spraye på disse veldig potente stoffene. Vi har hatt Spice og K2 på markedet, og da har de på en måte blitt fremstilt som at dette er lovlige urteblandinger. Det er herbal highs, legal highs, høres veldig uskyldig, veldig ufarlig ut å prøve. Og igjen internetsalg til ungdom som er på nett og kjøper dette her. Man har tidligere rapportert om 140 ulike spice-blandinger tilgjengelig. Så er spørsmålet, liksom, hva er syntetiske cannabinoider? Det er jo ikke det samme som er i cannabis. Men det som er cannabis, det som man kjøper, den samme betegnelsen på
vanlig cannabis, naturlig produsert, inneholder veldig mange forskjellige psykoaktive virkestoffer, men man mener at THC, tetrahydrocannabinol, er det viktigste. Og så er det da THC som virker på denne reseptoren og medierer de effektene som man ønsker seg fra cannabis. Og dette her ble jo opprinnelig syntetisert til medisinsk bruk, men så fant man ut at de syntetiske, da hevet man etter de gunstige effektene til cannabis. For man vet at det å røyke cannabis, de kan ha kvalitetsstillende effekt, det kan ha smertestillende effekt, det kan ha beroligende effekt, så det har en del gunstige effekter, ikke bare den ruseffekten. Så ønsket man da å på en måte herre etter de ved å lage syntetiske preparater, men så ble det ikke helt vellykket som medisinske produkter. Så derfor så lagt det ut på markedet som rusmidler, sånn som man har sett for mange andre stoffer. Og igjen så finnes det mange varianter, og de kan røykes, de kan inhaleres, og de kan tas gjennom munnen. Og det som er klassisk for disse er at de gir disse cannabis-lignende effektene. Og grunnen til at de gjør det er jo fordi at de virker på samme type reseptor. De skal ligne på denne strukturen her, dette er THC, som er da det hovedaktive virkestoffet i cannabis. Her er et eksempel, JWH-133, som dere ser, det litt forandring her borte, ellers er det ganske likt. Så da får du den samme bindingen til reseptoren, bare ikke helt lik, nesten. Som jeg sa i sted, så cannabis, altså THC i cannabis, ble utviklet i 1964. Og så i 1970 så begynte Pfizer med disse syntetiske cannabinoidene for å prøve å få det som et legemiddel. Og så ettersom årene har gått, så har man fått syntetiske rusmidler. Q201 er et, JWH18 var det første som kom av de JWH-stoffene i 1995. 2004 var det første Pfizer-stoffene. I Norge så fikk vi det for første gang i 2008. Da ble det påvist i beslag, og vi påviste det hos bilførerne våre i 2012. At historien er relativt kort for disse stoffene. Det som har gått igjen i diskusjonen om media bildet av disse syntetiske cannabinoidene, er jo at disse er mye verre og farligere enn cannabis. Og det er spørsmålet, er det egentlig det? Det vi vet er at mange av de har sterkere binding til reseptoren, og når de har sterkere binding til reseptoren, så virker de også kraftigere. De har også aktive omdannelsestoffer, som gjør at de kan virke lenger, og det kan være på en måte risiko for på en måte kraftigere effekt på grunn av det. Det som er gunstig med THC i vanlig cannabis er at du når en takeffekt, for det er det vi kaller partiell agonist, mens disse syntetiske, de har ingen takeffekt, da kan effekten gå til himmels. Så at da, jo mer du tar, jo kraftigere effekt får du. Du får ikke tilsvarende for vanlig cannabis. Disse stoffene har gjerne kraftig binding til reseptoren, det gjør at de blir potente, og det gjør at de blir vanskelig å dosere, for du vet ikke hvor sterkt dette stoffet er. Og så er det dette med CBD, cannabidiol, som heter kondratene, som er en sånn beskyttende stoff som finnes i vanlig cannabis. Det finnes jo ikke i de syntetiske. Så hvis du har et sterkt stoff som ikke har det beskyttende stoffet som man har i vanlig cannabis, så risikerer du at du da får en mye kraftigere og økt risiko for da, både psykose og andre bivirkninger. Og det som også er nytt i forhold til de syntetiske cannabinoidene, er at det kommer mange rapporter på andre symptomer enn det vi er vant til å se ved klassisk cannabisbruk. Koma, uro, kramper, hjerteinfall, infarkt, kvalme, aggresjon er jo ikke typisk det vi vanligvis ser ved cannabisbruk. Vi kan dele at hjerteinfarkt blant tenåringer, det er rapportert fra Tyskland, det er jo heller ikke noe vi vanligvis har sett fra vanlig cannabisbruk. Så disse er potente stoffer. Det er flere dødsfall assosiert med bruk av disse stoffene. Dette er et dødsfall fra USA. En 31-åring som spiste en marihuana brownie som hun hadde laget i krysset. Og så 45 minutter senere så ble hun sløv og desorientert, og hun sa at hun ville hoppe fra balkongen. Og så var det noen som forsøkte å hindre henne i å hoppe, men de klarte ikke å gjøre det, så 3 timer etterpå så hoppet hun og døde. Og da fant man at hun hadde syntetiske cannabinoider, JWH, her ser vi 175, i blodprøven. Og når de da kontaktet leverandøren av denne kaken, så hadde de sagt at jo da, de hadde tilsatt spice, som de hadde kjøpt via internett, det hadde de tilsatt i denne browniesen, men de hadde ikke tilsatt noe annet da. Men som dere ser, så ble det også påvist det som i artiklet er referert som vanlig ecstasy, MDE og MDA, men vi snakker jo vanligvis om MDMA, ikke sant? Så her har du flere varianter, disse ligner på MDMA. Så risiko å prøve disse stoffene. Det som er karakteristisk for det som har skjedd med utviklingen av disse stoffene, når man ser på hvilke stoffer
forgiftninger. Fra en gruppe i Freiburg i Tyskland, er at det har blitt mer og mer sterkere og sterkere stoffer. Denne lille K'en her, som dere ikke skal trenge å forholde dere til, den sier om hvor sterke stoffene er. Så jo lavere K, jo mindre verdi det for K'en, sterkere stoffene. Så nå ser vi her at det var antall dødsfall med disse sterke stoffene har økt gjennom årene. Og det sier jo om at det skjedde utvikling i produksjonen av disse stoffene mot sterkere produkter. Unnskyld, jeg hadde ett spørsmål angående disse cannabinoidene. Det går et rykte om at de ikke synes på urinprøvene mens cannabis gjør det. Ja, det helt riktig. Jeg tenkte jeg skulle si litt om det til slutt, siden okay. Utfordringer med påvisning, for akkurat det der et stort problem. Mm. Og det noe brukerne også veldig klar over, ja. Som de bruker veldig bevisst. Jeg tenkte jeg skulle si generelt om analysen av den hurtigtestutfordringen, og også den spesifikke analyseutfordringen senere. Okay. For det gjelder ikke bare disse stoffene, det gjelder de andre stoffene også. Mm. Nå skal vi snart få en pause. Jeg tenkte å si kort at denne JWH-produktene, som dere nå har hørt om og sikkert hørt om tidligere, den kommer altså fra en professor i organisk kjemi i USA, som heter John William Huffman. Sånn at, jeg vet ikke om man skal si, han er heldig som har fått oppkalt disse rusmidlene etter seg. Men det er i hvert fall, det er ikke sånne intetsigende bokstaver da, det er initialene til en person. Og han har syntet, han har utviklet ca. 450 ulike syntetiske cannabinoider. Så det er ganske imponerende produksjon. Det man kan se på brukerforene er at de foregår en sånn rating på hvordan disse stoffene er å bruke. Og det har nok også antageligvis sammenheng med hva som produseres, hvilke stoffer er det som produseres av det, på det illegale markedet. Her kan man gå inn og stemme fram hvilke syntetiske cannabinoider likte du, eller altså foretrakk du. Som dere ser, JWH-18 kommer godt ut i forhold til en del av de andre. Det er nesten ingen stemmer på U211. Da sprer det seg fort i miljøet. Hvilke av disse stoffene er bra, hvilke kan vi anbefale videre. Yes, skal vi se. Da har vi... Jeg kan ta en liten kasusistikk til. Dette er også fra denne gruppen i Tyskland. Det er en ung mann som gikk selvmord med å kutte seg med en glasskår og kniv. Og han hadde brukt et eller annet ukjent stoff i forkant, han visste ikke helt riktig, eller de rundt visste ikke riktig hva det var. Men han hadde ikke noen sykdommer, eller man hadde ikke noen mistanke om at det skulle være noe, hva skal vi si, andre årsaker til at han hadde ikke noen psykiatrisk historie. Så når han både hadde begått selvmord, så gjorde man en toksikologisk analyse som man gjør rutinemessig. Og man fant ingenting med standard rutineprøver. Man har et vanlig standard repertoar som man leter etter. Men når man da lette spesielt etter disse nye stoffene, så fant man JWH-stoffer. Og da var jo spørsmålet igjen, liksom, det er dette en akutt psykose. Har han fått det på en måte, er det noe som vil utvikle seg uansett, eller er det de høye dosene som tettes i cannabinoider? Og vi mener jo at dette er det siste alternativet som forårsaker dette her. Nå har jeg en liten video, holder dere ut i 10 minutter til å se på en brukervideo. Han er det han som har fortalt dere om, du kan bare starte filmen. Der må vi ha på lyd. Han har skikkelig feiling på dette her, og han har lang erfaring. Da er det derfor at du faktisk er fysisk. Det er fysisk, det er alltid det. Ja, men du, Karl-Emil. Kan du si Kalle? Hæ? Kalle er kjempebra. Der kommer han til å kutte litt av de tingene så på og sånt. For der kommer han til å se... Ja. Der kommer til Kalle. Jeg kommer til å ta kontakt med deg, og så godkjenner denne filmen. Er det ordentlig? For deg? Hvordan er det seminariet? Hva problemet å være på seminariet hvis det er for sånn at dere skal få litt forståelse sånn at unge personer ikke gjør det her? Hvis det er for helt yngre, så er jeg fullt med. Hvis det er for helt yngre, så er jeg fullt med. Det er det andre unge. Så er det andre unge. Jeg har hatt litt sånn tvist på barndommen min, så i stedet for helt yngre så lukker jeg det. Ja, kjempebra. Men jeg skulle ikke si, kan ikke du fortelle når du begynte narkotika? Jeg definerer ikke hasj som narkotika, men det er litt med hasj. Jeg var 12 år, og jeg begynte å spise piller og sovpiller og alt mulig sånn. Så jeg var 12 år, og slippet bensin og var helt idiot, ikke sant? Ja. Så ble jeg mye eldre, så
Det jeg kommer på nå, som jeg har tatt opp i morgen, det er det eneste tosuppe, ketamin, og så var det det andre gang som fikk på min internet, som var nesten som ketamin. Det var metoxketamin, så var det 4-metoxy-etanole, så var det 4-ACTT, 4-HMIP, 4-HMIP, MIP og DIP, vanemynter, og så er det 2-CP er pentylamin, alt man toseskopper er pentylamin, 2-CP, 2-CP, 2-C-fessiv, 2-C-C, 2-C-I, 2-C-E. Hvordan virker de stoffene på deg? Se for deg at ting står stille. Og at det glir utover veggen, så man ser for deg at det er på tredje kino. Okay. Det er helt vilt. Og du mister egoet ditt, da. Mm. Du får et større perspektiv på ting. Jeg vet ikke, jeg har lyst til mindre perspektiv på mindre tingene. Det er helt... Metilone, PV, BKMDMA, BKMDB, det er veldig mye, ass. Ja. Men hvordan får du tak i disse stoffene, da? Jeg bestiller på internet fra Taiwan. Fra Taiwan? Blant annet. Mm. Da får jeg det pakka i bakingspakken. Faktisk, sånn at ikke tonen, sånn at tonen, når det i brev, så sjekker de det ikke, vet du. Ok. Du sjekker ikke brev, så du sjekker pakker, men når det i brev, så når det i brev, så er det pulverisert, ikke sant? Så da ser du har inn i brevet, ikke sant? Ok. Så det bakenbasert med folie rundt. Mm. Så du ser ikke at det ser ut som bare brevet ditt. Ok. Men egentlig så er det masse pulver. Ok, ja. Så får du bestilt kaktus på internett, meskalin og sånn. Vi kan bestilt 50 gram med meskalin, da blir det en sånn bag. 50 gram med meskalin? Ja. Hvor mye betaler du for det? Alt fra 1500, du betaler veldig litt. Nå skal jeg si hvor mye det er på psykadelisk du stopper. Ja. Stimulanter er for eksempel noen ekstremitter, men stimulanter sitter noen her som ikke jobber her nå. Og det er det politifolk, så det går bra. Stoffer koster som regel fra 1500 til 3000, som er helt annet mye som har. Men det er ikke noe problem å bestille. Du bruker hørsmel, vet du da? Hørsmel, og så blir det kroksert. Ja, da ser du at han hadde virkelig peiling på hva han snakket om. De stoffene som han, alle disse stoffene som han sa, 2C-stoffene, i alle disse her, det er stoffer. Det er noe som man finner på disse MPS-listene, så det er ikke bare noe man fant på. Vi ser det hos oss. Yes, da dreier vi at dere trenger en pause. Det skal vi være tilbake igjen hver kvart over. Så fortsetter vi med flere disse temaene. Fantasien setter ingen grenser. Nei, det er ikke bra dette. Nei, det blir bare verre og verre. Ja, det gjør det. Ja. Men jeg vet, altså, det er noen land som har innført dette med lover at de og de stoffene er forbudt, og stoffer med lignende virkning, står det i loven. Ja, ja. Men det er det eneste jeg har hørt David Nutt si, at det kan være noen av disse stoffene som kan brukes medisinsk, og jo, men da er det jo regulert over disse, man må passe på at man ikke forbyr dem før man har sjekket ut om de faktisk har en medisinsk virkning. Ja. Det må sjekkes først, og så etterpå, hvis det viser seg at de ikke har det. Da forbyr de. Jo. For hvis man bare forbyr de, fordi det kommer opp sånne skrekkoppslag og sånne ting, så kan vi kanskje gå glipp av ting i medisinen.
det er innvendingen mot det du sa da. Ja. Det er kanskje det. Jeg har lest. Det. Ja. Men det er jo en del medisiner også som ikke er tillatt, men likevel som man får taket på registreringsfritak. Ja, men det, altså, så jeg vet ikke... Forbyr det allikevel? Ja, altså, var ikke David nødt imot at man skulle forby det hvis det er veldig farlig, men han har bare advart mot at man må ikke forby det for fort før man har tatt de nødvendige testene på det. Ja, men argumentet mot må være at okay, bare forby det, hvis det da viser seg at noen trenger det. Ja, det viser seg at det blir vanskelig å forske på det når de er forbudt. Ja, det kan Men det er jo interessant hvordan vi skal ut. Vi må, det er sånne ting vi må finne ut av, hvordan vi skal takle dette fremover. Ja. Kjærlighetshistorier av noen bøker. Vi har to bøker som er liksom godt kjent. Jeg vet ikke om det er flere av dere har sikkert hørt om disse her. Pikal og Tikal. Dette er da Alexander og Anne Schulgen, et ekte par som skrev disse bøkene. Og de handler da om fenetylaminer jeg har kjent og elsket. En kjemisk love story. Og den kom da først på begynnelsen av 90-tallet. Og senere på 90-tallet så kom det da om tryptaminene. Tryptaminer av Have Known and Loved, og The Chemistry Continues, og det er det samme ekte bare. Litt skremmende egentlig, tilfølgelig veldig søt og hyggelig og uskyldig. Disse her har også stått bak produksjonen av mange syntetiske stoffer. Han her, Schulgen, han selv, han måtte regne som gudfar blant en del av de psykedeliske stoffene. Og man mener at han har produsert ca. 230 syntetiske designer-drugs. Han har prøvd de på seg selv, så han og konen har da egen erfaring med hvordan disse stoffene virker, og kan da fortelle inngående om effekter og rus etter disse her. Så en ganske interessant historie som kan vi lese disse bøkene hvis man har lyst til å sette seg inn i disse kjærlighetshistoriene til psykoaktive stoffene. I disse gruppene fenetylaminer og tryptaminer så finner man blant annet disse 2C-stoffene som dere hørte om fra den filmen. Han som hadde veldig god peiling på forskjellige typer rusmidler. Her er det 2C, og så gir det seg liksom 18 forskjellige varianter. Og her er det noen eksempler, og igjen det er ikke noe poeng å huske alle disse her. Men som dere ser, de kommer på sånne blotte papir. Og det vil jo si at man da drypper en liten mengde av dette stoffet på dette papiret. Og det er ekstremt potente stoffer. Og da er jo utfordringen igjen at hvor mye skal man ta for å få en rus, det er vanskelig for brukeren å titrere, så overdoserisikoen er stor. Og når vi er innen gruppen fenetylaminer, så har vi jo PMMA, som jeg har nevnt flere ganger nå, parametoxymetamfetamin. Det er en metamfetamin-variant som virker litt annerledes. Og i 2010 så var det store oppslag i media, kopi av amfetamin dreper flere i Norge, og det er faktisk helt sant. Vi har litt over 30 dødsfall i Norge fra 2010, og de fleste kom i løpet av et halvår fra 2010. Og da har vi en av legene hos oss, Merete Vevelsa, som har tatt doktorgraden sin på PMMA. Hun har publisert data fra dette materialet. Det som da er på en måte interessant er hvordan virker PMMA, hvordan har det seg at dette stoffet kunne på en måte ta så mange liv i Norge, og ikke tilsvarende andre steder i verden. Når man tar dette stoffet, så er symptomene likt det man ser ved bruk av jeg har skrevet ecstasy, eller man egentlig skulle skrevet MDMA. Men det ligner også på amfetamin og metamfetamin. Det fører også til at disse personene får muskelrykninger. Og dette med høy kroppstemperatur er veldig karakteristisk for disse PMMA-dødsfallene. De kom inn på sykehusene. Legene sa det var helt forferdelig å behandle dem. De var kjempevarme, og de ble stive, og de klarte omtrent ikke å få gjort noe med dem. Og så etter hvert så døde de. I forbindelse med høy kroppstemperatur så får man jo selvfølgelig svetting,
Vi har også disse gnissing av tenner som dere har sett. På grunn av den sentralstimulerende effekten så medfører det hjertebank, rask puls og en sånn uro. Så her har du på en måte hele spektret, ikke sant, fra det der å bare få litt økning i puls og CV-bevegelser til å få de der klassiske forgiftningssymptomene med høy temperatur og veldig sånn stive kroppsstivhet. Det et veldig dårlig tegn når det utvikles i forbindelse med valgbose. Det disse brukerne trodde når de brukte det, var at de hadde fått et sånn type ecstasy-stoff, som vi nå har vært innom. Men så hadde det liksom en sånn langsom virkning, de tok det, og så skjedde det ikke noe når de forventet å få en effekt. Og noen tenkte at det ga liksom dårlig rus, og noen fikk litt ubehagelige virkninger. Og det de da gjorde var selvfølgelig at da fylte de på med mer, for de tenkte at dette var et uvirksomt stoff. Og så var jo da klua at effektene kommer sent. Så at når de da på en måte ikke ventet til effektene kom, så hadde de da fylt på med så mye at når effektene da kom, så kom de så voldsomt at det ble en stor risiko for overblåst og livstruende forgiftning. Og som sagt så er jo da Norge litt sånn, dette er jo en veldig dårlig ting å ha en verdensrekord i, men det er på en måte ingen land som er i nærheten av den epidemien som vi hadde med PMMA den sommeren 2010. Og vi tror at det har kommet noen partier inn til Norge, fordi at dette stoffet da har vært billigere å produsere enn andre amfetaminderivater, og derfor har det liksom beklageligvis kommet til Norge. I de sakene så ble det da påvist PMMA alene i en tredjedel av sakene, og så fant man PMMA sammen med amfetamin, metamfetamin og kokain i en annen tredjedel, og så fant man da PMMA kombinert med sløvende stoffer, type benzodiazepiner og cannabis i en femtedel av sakene. Så egentlig så er ikke dette noe sånn klassiske funn i forhold til disse narkotikadødsfallene, for vanligvis så ser vi blandingsmisbruk. Men her ser vi mye funn av rene sentralstimulerende stoffer. Og det vi på en måte ser på når vi får sånne type dødelige epidemier, er jo at vi lurer på hvor dødelig er egentlig dette stoffet her. Liksom hvor mange som har brukt det, det aner vi jo egentlig ingenting om. Så vi bruker bilførerne i Norge som en referansegruppe. Og da er det ikke dere når dere er ute og kjører bil, men det er de utførerne som politiet pågriper, fordi at de tror at de er ruspåvirka. Og det er i hovedsak rusmisbrukere. Det ser vi på stoffene som påvises, og vi ser på konsentrasjonen som påvises. Og i samme periode som disse dødsfallene var, så ble det påvist PMMA i 130 bilførere. Og det vil si at dette er et veldig dødelig stoff, fordi vanligvis påvises vi rusmidler i veldig mange bilførere, uten at vi ser noen dødsfall av de samme stoffene. Så dette viser at dette er skummelt. Men som sagt, det brukes ikke mye nå lenger. Vi ser det veldig sjelden. Vi hadde en sak i fjor, så det er ikke noe problem nå lenger. Men jeg tenker dette bør man vite om når man kommer fra Norge. Så er det dette bare utfordringen med disse stoffene. Det er en gruppe som man ikke har kontroll på, og det er flere ting man ikke har kontroll på her. Som dere har sett, så er det pakninger som ikke viser hvilke virkestoff det er. De inneholder gjerne andre typer stoffer enn det som står på pakken at det faktisk er. Og dosen er veldig variabel. Det er forurensninger, det er tilsetninger av diverse ymseslag, ikke sant? Sånn som PMMA, hvor man har brukt billige kjemiske substanser for å produsere dem. Og vi har da et problem med at det er potente stoffer. Så de er produsert for å gi en ruseffekt, for å være kraftige, men av og til sitter de litt veldig mye. De er altså ikke testet på mennesker i hovedsak. Med unntak av Schulgens og Bo, så har man på en måte noen kliniske studier man kan vise til i forhold til hvor dødelig disse stoffene er, eller hva slags effekten man får. Så stor overdoserisiko, og det er også dette med... Dette brukes for å kamuflere misbruk, ikke sant? Man prøver å tenke at dette er lovlig. Det er en utfordring, ikke sant? Fordi folk tror kanskje at de begynner med noe som er lovlig, og så viser det seg at de er i gang med rusmisbruk, og da er de på vei videre. Uforutsigbarheten går jo på dette med virkestoff og styrke. Og da kommer du jo utgangspunktet fra disse diverse laboratoriene rundt omkring. De har ikke noen type GMP-krav, at de er liksom god standard på hvordan de produserer dette her. Og jeg skal vise dere en film av hvordan man produserer dette her AM2201, som er et syntetisk cannabinoid. Og hvordan man på en måte får ikke helt en vanlig standard som man har, når man lager mye vanlige legemidler.
Alright, first I want to start out with about 50 grams of Damiana. Pour that in the pan. Make sure you get it all. A little piece of paper, something you could use as a foam. You want to fill it up with acetone. By its local Walmart. Det är alltså lösningsmiddelen för att få bröst och det står på egen du vill ha folk till uppmärksamma. Och där är aceton är lätt att få tak i. Fill it up. Couple milliliters or so. Not that much. Så vi är inte så väldigt nöjda, det är från cirka. Get your chemical, your AM2201, that's the chemical. So it's 2 grams, now it's only 1 gram. Put it on the paper. Back on, swish it around until it's fully dissolved. Even sprays. All evenly coated. Här brukar vi köka ner papper till att få dammat det gott. Same procedure till all your liquid is gone. Och så gör han rätt och slett det samma igen. Så blandar han till han har fått röst av allt. Det säger ju lite om att detta är ett AM2201, det är ett väldigt potent stoff. Och här säger det sig att detta är inte jämn fördelning av stoffet som är i vanliga tabletter. Här kan någon av dessa säkert klumpene bli väldigt starka, medan andra kan bli svaga. Og så gjør man da dette på litt forskjellige måter, i forskjellige på en måte, labber og garasjer og haller rundt omkring. Dette er fra Belgia. Her blander man igjen rett og slett en blandemaskin. Sementblander, den kan brukes til mye hvis man har litt større kvanta enn det han hadde. Her har man aceton igjen. Her har man sånne fine små pakker. Her legges det utover, ikke sant? De er av litt større kvanta, så de trenger litt større enn en sånn stekepanne. Og så har man forskjellige typer pakkeanordninger som man kan bruke. Det pakkes i sånne små poser som da sendes ut over i hele verden. Så dette er tilsier at det er veldig usikker på hva som puttes oppi her. Er det ett aktivt virkestoff? Er det flere? Og hva er styrken på dette her? Veldig usikkert. Så jeg tenker de som faktisk tør å prøve dette her, de er modig. Et eksperiment med seg selv når man tar sjansen på å spise dette her. Og så er det dette med potens som er veldig, veldig utfordrende med enkelte av disse stoffene. Den AM22-miljøen skal jeg vise rett på, det er et spesielt utfordrende stoff. Men hvis man skal sammenligne liksom, hvor lite eller hvor mye er det man tar når man tar en rusdose. Så hvis man tenker på at en rusdose alkohol er ca. 10 000 milligram, så sier vi ca. 10 gram, og det er en liten rusdose. Vanligvis så sier man at en øl eller et glass vin er 12-15 gram, det er en vanlig rusdose alkohol. Men da er vi altså på 10 000 milligram. For amfetamin så sier man at cirka en rusdose er 100 milligram. Og liksom basert at det er ganske stort stem. Det er forskjell på hvor lett det er å dosere disse to forskjellige stoffene. Ja, men det er rent amfetamin. Og så er jo renheten ofte 50% det du selger på gata. Så da får du det dobbelt av det du får kjøpt i en pakke. Men det er jo mange som tar mer. Det vet vi veldig godt. Vi er litt forsiktige med alle dosene her. Du ser alkohol altså litt liten. Og så har vi spice, som noen av disse stoffene er på snakk om 0,1 milligram som en rusdose. Når vi opererer med måte, altså, så mange ganger forskjellig hvor mye svakere disse stoffene er, så sier det seg selv at det skal veldig lite til for å få dobbelt så høy dose, eller 10 ganger så høy dose som man egentlig skal. Så dette illustrerer litt hvor lite som skal til for å få en rusdose av da for eksempel spice, syntetisk
medisinsk cannabis versus amfetamin, som man har bedre kontroll på. Det er ikke så farlig om du får litt mindre eller litt mer amfetamin, for at du liksom i ja, 200 milligram rusdose. AM2201, der ligger det ute et en illustrasjon på nettet. Jeg vet ikke om dere har sett den her før, hvordan man doserer AM2201 for å få en rusdose. Det er en som har skrevet på et av disse brukerforene at han litt uerfaren med hvor mye han skal ta. Og så er det da en hjelpsom person som skal hjelpe ham i forhold til å få tatt riktig dose. Så sier han det at du virker som du relativt uerfaren. Jeg anbefaler deg generelt å lese litt om effektene. Så det greit. Og så skal han da fortelle hvordan han gjør når han skal få tatt sin rusdose. Og da begynner han med å si at dette her er ett gram. I den posen der har han ett gram med AM2201. Og det er da en 10 kroning for å illustrere liksom hvor store mengder vi har med å gjøre her. Og så sier han da at dette her, den lille mengden med pulver der, det blir da 5 milligram. Da har han tatt ut av en vei i vekta sin, 5 milligram. Og da er da 10 kroningen igjen der for å si hvor lite de 5 milligrammene er. Og så er vi nå inne på denne AM2201. Da skal vi dosere en snett til 0,5 milligram. Og da ser dere den bitte lille prikken der. Det er 0,5 milligram av AM2201. Og det sier seg selv igjen. Hvor stor risiko er det ikke for å få tatt for mye her, hvis vi ikke er helt nøyaktig i doseringen? Yes, så det er de praktiske utfordringene i forhold til urenheten på stoffet og potensen på stoffet. Men så har vi som har nevnt tidligere en stor utfordring i forhold til det å analysere og påvise disse stoffene. Og det er vanskelig å velge hvilket biologisk medium man skal analysere det i. Og hurtigtester har veldig mange begrensninger, men det er faktisk også de spesifikke analyser som vi gjør inne på labben hos oss. Og dette oppslaget her, dette beskriver veldig godt hvordan situasjonen faktisk er. Fanger lurer narkotester med ekstrem cannabis. Og når man sier ekstrem cannabis her, så mener man jo de syntetiske cannabinoidene. Og igjen, ikke sant? Dette her er stoffer som er laget for å unngå lovverket og for å unngå rusmiddeltesting. Så de slår faktisk ikke ut på de vanlige hurtigtestene som man tar når man tester på cannabis. Her er en fra Forum. Dette er en pasient som er i LAR. Han har vært i LAR på det 12. året, og det passer ham utmerket å bruke AM, URB og andre legal highs. AM, det er jo AM2201. URB er et annet syntetisk cannabinoid. Og legal highs er jo den gruppen vi nå har snakket om. Syns ikke på pisseprøver, og det er helt sant. De gjør faktisk ikke det på de vanlige testene som man tar ute. Så her, det kan de også anbefale andre, ikke sant? Dette kan du bruke uten å bli oppdaget. Dere kjenner sikkert urintesting. Mange bruker sikkert uriner for å teste hva som brukes av rusmidler. Og i forhold til syntetiske cannabinoidene, så har vi en stor utfordring i forhold til urin. Fordi de stoffene som inntas, for eksempel JW250, de omdannes veldig raskt i kroppen til veldig mange andre stoffer. Du ser at dette er omdannelsesprodukter eller metabolitter. Og problemet når man skal analysere i urinen, er at man finner absolutt ikke det stoffet som man har tatt inn. Man finner noe helt annet. Og når vi i utgangspunktet ikke helt vet hva dette her stoffet er, så vet vi selvfølgelig i hvert fall ikke hva disse stoffene er som de har blitt dannet til i kroppen. Og da aner vi for mange av disse stoffene ikke hva vi skal lete etter en gang. Og da sier det seg selv, det er det fritt fram å bruke, for vi vil ikke se det. Så etter hvert så har vi funnet noen sånne metabolitter som vi har kjørt i en del rottemodeller, og funnet ut metabolisme mønstre for en del av dem. Så vi kan påvise noen av dem, men ekstremt få. Så er det hurtigtester. Dere har kanskje hørt om at det finnes hurtigtester for syntetisk cannabis. Jeg vet ikke, har noen dere vært borte der? Det finnes dem, det er en veldig begrenset rekkevar. Her er en. Det er et påkin, spice dip og en viss cut-off. Men den har kun ett av disse syntetiske cannabinoidene som den da påviser. Og som dere ser, når det finnes liksom 18 andre, så kan man spørre seg hva er vitsen med å teste på denne her. Vi har noen immunologiske kit som vi bruker inne på labben hos oss for å kunne screene flere, altså større omfang. Og vi har da et begrenset rekkevar. Vi har 5 forskjellige stoffer hos oss. Og det er på en måte liksom veldig nytt, og det er det markedet har klart å tilby til oss i hvert fall. Men vi ser i en promille av fengselssakene våre, så påviser vi noen av disse 5 stoffene. Men igjen, vi er jo fullstendig klar over at disse 5 dekker jo ikke alt det som tas. Så her er det en stor utfordring.
Det de fleste bruker når de skal påvise disse stoffene er jo kromatografiske metoder, altså spesifikke analyser hvor de leter spesielt etter noen stoffer. Men det heller ikke, ikke bare bare. Bare for å oppsummere hurtigtestene, så igjen, svært få av disse syntetiske stoffene gir faktisk utslag på hurtigtestene, og negativt utslag, det må dere bare være klare over at det utelukker absolutt ikke inntak av NPS. Og så tenker man at ja, men da skal vi kjøre kromatografisk analyse, for da finner vi de opp. For det gjelder jo de andre lysbildene. De er jo veldig gode på å finne, og vi finner helt spesifikt hva de bruker. Men sånn som hos oss, så har vi altså, og vi på en måte den labben som kjører flest av disse stoffene. De kjører noen i Trondheim også. Vi kjører 11 rutinemessig. Så vi har 11 NPS i denne jobben her. Vi vet at vi ligger etter, men vi samarbeider med 12 og Kripos, og så får vi informasjon om hva slags beslag vi gjør. Og så endrer vi repertoaret vårt fortløpende. Men igjen, her er det mye vi ikke ser. Og ingen av disse 11 stoffene er da av disse 101 nye som kom i 2014. Så her er vi bakpå, vi jobber så godt vi kan å henge på. Og vi analyserer da både bilfører og alle overdose dødsfallene og alle de rettslig obduserte personene. Vi vet rett og slett ikke hva vi skal lete etter, og som jeg sa tidligere, vi vet ikke hvordan vi skal få tak i genstoffene til en del av disse stoffene, fordi vi har på en måte det ikke produsert av noen, det er illegalt produsert, og vi må få for eksempel andre levende å syntetisere disse stoffene spesifikt hvis vi vet etter dem her hjemme. Hvis noen sier at det kommer 101 nye stoffer, så må jo noen ha analysert dem for å kunne si at det er 101 forskjellige stoffer, ja. Og da må jo man kunne få den analytiske. Ja, og vi er jo også med på å på en måte, rapportere om disse stoffene som kommer, men da blir det på en måte, fordi at man har fått beslagstallene, så har man på en måte rapportert hvilke type beslag man har funnet. Og vi har teknologien, så det er ikke teknologien det står på, men det er rett og slett at man ikke fort nok ser hvilke endringer som kommer. Så vi er med i disse nettverkene og får beskjed og oppdaterer metodene våre. Og selv om vi bare analyserer 11 sånn på en måte rutinemessig, så har vi et repertoar på over 200 stoffer i en sånn spesialpakke. Sånn at vi har jo rapportert noen av de 101 stoffene, de kommer fra dødsfall hos oss, de kommer fra bilførere, de kommer fra andre prøver, men de screenes ikke på. Og det vet vi at når man ikke leter etter det rutinemessig, så ser man ikke hva som er der ute. Og kombinasjonsbruk er veldig vanlig i Norge, så vi tror at disse stoffene brukes sammen med andre rusmidler. Så men vi jobber sammen for å holde kompetansen oppe. Men det koster veldig mye, det er ekstremt dyre renstoffer å kjøpe. Og så er det det at hvis vi da først klarer å påvise det, hvis vi har fått renstoff og vi har instrumenter til å gjøre det, så er de veldig, veldig lave konsentrasjoner, ikke sant? For at dere så de ekstremt små dosene som de tar inn. Og det vil si at konsentrasjonen i kroppen blir jo ekstremt lav, og da er det i seg selv vanskelig å påvise. Så det vil også si at negative prøver fra laboratorier som gjør kromatografisk eller spesifikk analyse, utelukker heller ikke at man har tatt inn disse stoffene. Så ja, vi henger bakpå. Så når jeg da skal si noe om forekomsten av NPS, så blir det sånn ekstremt vanskelig. Man kan på en måte kanskje si noe om det som skjer på toppen her. Det er ikke sikkert man kan si så mye en gang, fordi at vi har ikke gode screening-settinger for å analysere på dette her. Men jeg tenkte jeg skulle bare nevne liksom kort hva vi har sett i forhold til dødsfall i Norge, for det er ofte det vi er redde for, ikke sant? Er disse stoffene dødelige? Og da husker dere AH7921, som kom under denne opioid-gruppen, og der har vi faktisk hatt da dødsfall i Norge, og det er et stoff som ligner på morfin. Det er omtrent like potent som morfin. Så her var det en person som hadde kjøpt stoffet på nettet, inntatt det, og fått en overdosering. De personen visste ikke hva han hadde tatt. Og her er det påvist andre stoffer også. Det er to case, det er en gutt og en jente. Mann og en dame, en fra Østlandet og en fra Midt-Norge. Men det er påvist også andre stoffer i disse sakene. Men her tror man at i begge disse tilfellene at det er det stoffet der som har vært på en måte årsaken til død. Og grunnen til at man tror det er fordi man ser en sånn klassisk opioid-tegn i forbindelse med dødsfallet. For det ser man på lunger og man ser det ved obduksjonen. Og så er det en rapport nå som kom fra St. Olav nå veldig nylig, hvor det er et nytt syntetisk cannabinoid. Jeg klarer nesten ikke å uttale det engang. MDMB-Schmica, et eller annet i den daten der. Hvor dette stoffet har blitt inntatt,
inntatt et brunt pulver, ikke vært helt sikker på hva det var, og fått en hjertestans, rett og slett. En ung gutt på 22 år. Så det dessverre en del sånne hendelser. Fordi vi ikke adresserer for dette rutinemessig, vet vi ikke om det enestående tilfeller, men vi har vært noen av de case-reportene fra Norge også. Unnskyld, kan det finnes dødsfall fra disse stoffene som ikke blir rapportert som å være forårsaket av de på grunn av at det bare gir noen hjertestans for eksempel, og så at man ikke finner stoff? Mm. Og så kan det være at man finner andre stoff som egentlig i lave konsentrasjoner og som i seg selv ikke dødelige, og da stopper man kanskje analysen fordi at man tenker at ja, her har man for at prøver som er tatt etter døden vanskelig å fortolke. Så det ikke dermed sagt at en lav konsentrasjon ikke kan medføre død, for det kan gå noe tid i kroppen hvor stoffene brytes ned etter døden. Og det vil si at hvis man finner en del forskjellige stoffer, så kan man avslutte undersøkelsen for at man tenker at ja, her har man nok, man har et dødsfall. Så i de sakene hvor det ikke er noe annet, så går man gjerne videre på leter. Men i de sakene hvor det er andre ting, så stopper man veldig tidlig. Så derfor er det igjen, det her kan man ha oversett en del saker. Så det vi mener den beste måten å kartlegge dette på, er å kjøre rutinemessige analyser for å lete etter sånne ting. Men det gjøres det i veldig liten grad. Spørsmål bak der. Jo, det vil kunne virke på dem, for de virker på den samme myopoid-reseptoren. Så der vil du kunne få effekt av å bruke vanlige antagonister. Så det er jo sånn sett en fordel. Og det har man jo sammen på disse benzodiazepinene også, hvor du har flumazenil, denne antidoten mot benzodiazepin-forgiftninger. Så det er jo fordelen med at de ligner på de klassiske rusmidlene, at man da vil kunne bruke de motgiftene som finnes allerede. Hvorfor er det ingen som har laget en antagonist på cannabinoid-reseptorer? Man har laget antagonist på cannabinoid-reseptoren, men man mener allikevel ikke at den hjelper mot overdoser, for overdoseproblematikken er jo ikke direkte knyttet til konsentrasjonen av cannabis. Men hvis man sliter med misbruk da, hvis det er sånn at man har busset en avoksjon, eller er det en fin sted? Hvor effektivt det er, heter det. Jeg har ikke sett noen man brukte i behandling i noen utstrakt grad, men man har... På disse reseptorene så vil du kunne blokkere reseptoren, men så er det mange andre effekter rundt som gjør at det ikke nødvendigvis bare er blokkering av reseptoren som er effektiv for å hindre misbruk. Og vi vet fra opioidbehandlingen, liksom, da bruker man noe annet. Så jeg vet ikke, Terje, kjenner du til at man har brukt noen CBN? Da må man jo ta det før man tar stoffet. Det er jo akkurat antabus. De som vil drikke, de slutter å ta antabus. Så det er nødt til å ikke ha det hvis de ikke vil bruke det. Ja, du tar det før du tar stoffet. Ja, men det er jo ingen som vil gjøre det. Jeg mener hvis du vil slutte, ja. Ja, men det er veldig få som vil ta naloxon fordi at de vil slutte. Ja, det er jo noen som tar antabus for at de ikke vil drikke alkohol. Ja. Men når de kommer dit enn at de vil drikke alkohol, så slutter de med antabus. Ja. Og det er utfordringen med antagonister. De blokkerer effekten, men de hindrer ikke den cravingen, den misbruket. Sånn at det liking og wanting og craving er like fullt. Så det gjør det vanskelig. Det er en kompleks behandling. I første listen din så hadde du noen benzodiazepiner som jeg ikke har hørt om før. Ja. Er dette bare produsert illegalt, eller er dette også benzodiazepiner som er registrert i andre land? Noen av de er registrert i andre land, en del av de kommer fra Østeuropa. Ja. Sånn at noen finnes i Sydeuropa, så både noen nye. Hva var det jeg hadde på den listen? Var det et i Sula? Kommer fra Sydeuropa i hvert fall, Pyrasolam, altså dette er registrert andre steder, men kommer opp igjen på nytt, og vi har jo ikke de registrert i Norge. Men er det noen sånne ekstreme virkninger på det, men det er vel virkninger som vanlige benzodiazepiner med litt mer variasjoner? Det er egentlig helt vanlige benzodiazepinvirkninger, men for benzodiazepinen også så har vi jo forskjellig potens på stoffene. Så du har jo forskjell på Valium Vival, altså de diazepampreparatene hvor du bruker 10 mg for å få en type rus, mens du har klonazepam eller Rivotril, hvor du bruker 1 mg eller 2 mg, selvfølgelig bruker jeg en å bruke mer, men hvor de er mye mer potente eller lavdoserte. Ja, men forskjellen mellom det er jo også at noen har bioaktive metabolitter, og andre har ikke. Mm. Så disse har vel da sannsynligvis bioaktive metabolitter. Benzodiazepin har jo generelt mange metabolitter. Mm. Så, men det vi ser er den største
altså den viktigste årsaken til at benzodiazepine blir populære rusmidler, jo hvor rask innsettende effekt de har. For det ikke nødvendigvis konsentrasjonen du oppnår som så det viktigste, men det hvor raskt får du konsentrasjonen. For der har du jo Sobril, liksom doxazepam, som har en langsom innsettende effekt. Ikke veldig populært som rusmiddel, men det gir jo like fullt både høye konsentrasjoner og de benzodiazepine-effektene. Så alle stoffer som virker raskt, de populære. Og det jo derfor man røyker ting og injiserer ting, ikke sant, for en rask konsentrasjonsstigning. Jeg må bare spørre hvis det mer du lurer på, ja. Jeg tenkte på dette med gyldigheten for de pasienter som i døgnbehandling, de søker jo etter å søke om å få tilbake sertifikat. Og vi vet jo ikke hvor stor andel disse stoffene der i forhold til originalstoffene. Hvor mye de lurer oss i behandling. Og vi dokumenterer jo rusfrihet i perioden i døgnbehandling for 6 måneder. Og skriver at den har vært rusfri og har som vedlegg, sendes til fylkesmannen, og de får da søke om å få tatt sertifikat igjen. Men sånn som helsedepartementet burde jo kanskje vurdere litt grunnlaget for rusfrihet, når alle disse stoffene der er på markedet, og hvor stor andel i markedet er det. Så vi føler jo at vi kan bli veldig lurt her. Vi kan det. Hørte dere hva som har sagt? Jeg skal gjenta det at når personer blir sagt at man rusfri i forbindelse med et behandlingsforløp, så det jo mange av de stoffene man ikke ser, så man kan rett og slett bli lurt fordi man ikke detekterer disse her på vanlige tester. Så det var oppfordring til helsedepartementet å bli litt obs på dette her. Spørsmål til deg. Jeg må kommentere det. Fordi at hvis departementet skulle være obs på dette, så kunne jo det føre seg at de aldri får sertifikat sett tilbake, for det kan jo være at de bruker noen stoffer som ikke kan påvises. Ja, men da må jo jeg og du også levere sertifikatet våre ting, for vi kan jo også bruke noe som ikke påvises. Det går jo ikke an å ha å tenke det. Vi er ikke tatt for å bruke det. Nei, må bli tatt først. Må bli tatt først. Det gjelder ikke cannabis. Ta det uten. Bare for å ha sagt og røykt 3 år. Hvis man var for obs på dette, så ville noen aldri kunne få tilbake førerkortet, fordi at hvis man mistenkte de nok, så kunne man jo aldri være sikker på at de var rusfrie. Men det vi i hvert fall sier til politiet er det at hvis politiet har en tvilsom mistanke om at det ruspåvirkning, så de ruspåvirket til måte det motsatte bevist. Så man må stole på den magefølelsen sin, og ikke stole på testen, alene særlig ikke hurtigtesten, men bruk klinisk magefølelse. Det det spørsmålet der først, og så er det her. Den effekten tror jeg knyttet til dopaminendringer som skjer i forbindelse med rusbruk, men jeg tør ikke å si at den aldri foregår ellers blant de som på en måte har brukt rusmidler. Det kanskje noen av dere som vet om det, men ut fra det politiet som gir tilbakemelding om, så det i forbindelse med at de bruker stoffen. Da ble det spørsmålet her først, og så bakter. Ja, nei, det var bare for å bekrefte det som du sier. Det er dette med synlige symptomer. Veldig viktig. Stol på klinikken, stol på magefølelsen, for dere vet jo ofte hvordan vi skal ha, hvordan vi gjerne er i rusfrie perioder. Så da er det et spørsmål helt bak. Da får vi fasiten på gnistningen. Så er det veldig mange gamle antitaminbrukere som fortsetter med det som faktisk har faktor enda riktig mange år. Og det har nok med at du har fått en forstyrrelse i dopaminbalansen. Vi kjenner jo at dopaminforstyrrelse fra parkinsonisme og en del sånne bevegelser som kommer når man har en del sånne forstyrrelser. Hva sa du? Har livet dyskjenesier til å vare? Ja, det er livet dyskjenesier som varer lenger. Så da vet vi det at det kan også vedvare lenger. Men ofte er det assosiert med selve rusepisoden. Det er et spørsmål her. Jeg bare lurer på, hvis vi skal sende inn prøver til utvia prøve, kan vi da sette syntetiske stoffer? Er det en veldig omfattende prosess? Blir det mye dyrere? Kan man da undersøke alle de man faktisk har mulighet til å finne da? Det er et kostnadsspørsmål. Nå vet jeg ikke hvor dere sender prøver til. Om dere sender til St. Olav eller Fyrst eller Ulvå. Ja.
i hovedsak så det St. Olav, og så det vi som gjør de fleste, så har dere noen i Tromsø, ikke det? Og så det noen på doping-labben. Men det som jeg lurte er jo på en måte å skrive på det dere mistenker. Og så det veldig mange lager som ikke gjør analysene, og så det mange steder som ikke gjør det fordi det for dyrt, fordi det koster penger. Men skriv på det man mistenker, og det som veldig viktig hvis man har pakninger, hvis man har tablettrester, hvis man har flasker, noe som man måtte mistenke at dette her har vedkommende tatt inn, send det med, for det gjør det lettere for laboratoriet å påvise det. Men terskelen ligger ofte litt høyt for å sende inn til disse analysene, nettopp fordi det koster penger. Men jeg synes ikke det noe godt argument for å ikke gjøre det. Vi hadde en diskusjon i pausen her i forhold til når man kommer inn med en overdose. Om man ikke finner noe, så gir man seg bare fordi at en dødelig forgiftning, fordi man ikke finner de vanlige klassiske stoffene. Man vet at det tatt inn et eller annet. Det ville vært fint å ha gjort en bred og ordentlig screening og fått på en måte, verifisert hva som faktisk var tatt inn. Men ja, vi litt farget fra oss, ikke sant? Fordi vi synes det viktig å vite hva vi ser. Det ikke alle som like oppsatt av det ute, de som sitter med pengene rundt omkring. Flere spørsmål? Først der også, Mark. Og god trymme, da. Slipper du det? Men hva forstår det? Ja, kanskje. Ja, jeg har jo det veldig mange flinke folk her. Jeg ikke utdannet inn noen av dere. Jeg kommer fra LMS, og jeg i grunnen som far til en av misbrukere. Altså, det mye snakk om de som holder på med dette en stund. Hvor tid er det med disse stoffene? Altså, ikke de ungdomsting vi kjøper de på nettet? Altså, jeg da, som foreldre, så jeg føler jo at vi som foreldre har et ansvar. Altså, mine unger, som er under 18, de får jo ikke min matkopp så de kan handle på nettet, med mindre jeg som foreldre styrer under på at det er ok. Jeg tenker at foreldre kanskje kan bli opplyst om at de ikke styrer under på det. Skal de ha noe, så kan de heller. Hørte du på han som snakket til, han begynte tidlig. Ja. Han begynte i 12-13 års alder, og selv om han ikke definerte cannabis som narkotika, så nei. Han begynner jo ofte med noe. Så godt tips fra innspill. Ja, jeg, i forhold til unge som bruker disse stoffene, så er det jo en stor debatt rundt omkring om rustesting for cannabis. Og det bekymrer meg forferdelig i forhold til at cannabisen er jo et relativt ufarlig stoff. Det er jo farlig, men det er relativt ufarlig i forhold til de tingene du snakker om. Og denne politiet er ute og snakker om at vi må rusteste ungdommene, og hvis det kan føre til at de da heller går inn på nettet og kjøper seg disse tingene her, så synes jeg vi i samfunnet er nødt til å ta en alvorlig oppgjør med om vi skal drive på med sånn rustesting av ungdommer med urinprøver i forhold til cannabis. Det hadde jeg bare veldig behov for å si her, altså. Det som er viktig for alle foreldre er å følge med. Liksom, hva gjør ungdommene på internett? Liksom, hvor er man inne? Still spørsmål, still oppfølgingsspørsmål. Liksom, hvis man vet litt om dette, så er det mye lettere å stille en del konkrete oppfølgingsspørsmål. Og ofte så svarer jo, man svarer annerledes når man skjønner at man får et spørsmål fra noen som vet litt hva de spør om. Jeg har ikke noe godt svar, men jeg tror det er feil forestilling. Jeg tror at vi får ungdommen til ikke å gjøre det som vi oppfatter som farlig. Det er helt feil forestilling. Alle ungdommene vet at det er farlig å bruke narkotika. Alle. Alle vet at det er skummelt å bruke alkohol tidlig i livet. Det er veldig mange som gjør det. Så forestillingen vår er som at vi skal opplyse om at det er farlig. Helt feil strategi. Det man vet fra en del kampanjer er jo det at disse skremselskampanjene de virker på de ungdommene og de barna som kanskje allikevel ikke ville brukt det, liksom allikevel måtte ha skjønt at dette er farlig, mens den risikogruppen som vi egentlig ser både blant de døde og blant bilførerne våre og blant ulykkene og liksom vold på en del av disse episodene, det er en risikogruppe som kanskje må håndteres på en annen måte. Vi har litt fokus på det hos oss, hvertfall at det, man kan på en måte ikke sammenligne med det, altså samme strategi gjelder ikke for alle. Så det er kanskje ikke fremstilpropaganda når man når frem til for å på en måte forhindre dette her. Men det vi synes er viktig er i hvert fall at man får kartlagt litt omfanget av bruk, for det er liksom øyeåpner for mange. Hvis man
måtte velge å skyve dette under teppet og tenker at det ingen som bruker det, så det kanskje ikke så farlig. Men når vi på en måte ser hvor mye stoffer det hva ungdommene forteller om at de bruker, så tenker vi at dette faktisk noe vi må ta på alvor. Jeg skulle si litt om forekomst. Som sagt, jeg har ikke sagt så mye om det, for vi har litt dårlig data på det. Men spørreundersøkelser fra USA viser at 9% av college-studenter hadde brukt syntetiske cannabinoider, og 4,5% av idrettsutøvere. Det jo sånn sett ikke så få syntetiske cannabinoider vi snakker om, sant? Relativt potente stoffer. Det gjort en oppsummering i Norge, hvor man også har sammenfattet litteraturen. Ikke sant? I Norge har vi egentlig ingen god, vi har ikke noe god litteratur for å kunne si noe om det i Norge. Men det denne rapporten fra Cirrus og fra oss fant, var at katinoner var brukt av 4% i generell befolkningen, cannabinoiden 1%, og så er jo forekomsten høyere blant ungdom og studenter. Da er det veldig forskjell på hvilke artikler og hvilke publikasjoner man leser. Noen sier lav forekomst, 1%, mens andre sier 20%. Jeg tenker det eneste man kan vite ut fra disse prevalensdataene, er at man vet veldig lite. Det går på en del sånn selvrapportering, og vi vet at selvrapportering er underrapportering. Det går på en del prøver som er tatt i urin fra idrettsutøvere, fra politimenn, fra andre som testes for ruskontroll. Og vi vet at vi påviser ikke alt. Og det er et stort mørketall her, og vi har egentlig ingen gode tall. Vi liker å bruke disse bilførerne våre, fordi at de sier noen trender i misbruksmiljøet i Norge. Og vi får da ca. 10 000 prøver hvert år fra politiet, hvor de mistenker ruspåvirket kjøring. Og det vi fant av nye stoffer i fjor, er jo ikke veldig mye å skryte av, som dere ser. Men allikevel, vi ser jo det at det brukes. Og bare det at vi kan si at vi har sett det i en blodprøve fra en påvirket bilfører, det er jo på en måte et viktig signal videre. Altså, vi vil ikke møte personer som har brukt LSD og er ute og kjører bil. Vi vil helst ikke møte dem i trafikken. For eksempel, en del av disse stoffene gir psykoser, gir en del ukontrollerte reaksjoner. Så dette er noe vi synes er viktig, selv om dette er veldig, veldig... Ikke sant? Igjen, vi har 11 stoffer som vi screener for. Dette er et veldig mørkt tall, men det er noe vi finner noe. Vi screenet i en periode 7 uker i 2011. Da skrevet vi for 19 syntetiske cannabinoider, det var det vi hadde repertoar om da. Og da fant vi altså syntetiske cannabinoider i 2,2% av prøvene våre. Og det på nivå med G og B og en del av disse andre misbruksstoffene. Så forekomsten er ikke utviklet i utførerne. Det som overrasket oss litt var det at gruppen som brukte Spice den gang, var egentlig mye eldre enn det vi trodde. De hadde en gjennomsnittsalder på ca. 30 år. Og den gikk her fra 17 til 49 år. Vi trodde det var ungdom som brukte dette her. Men vi fant syntetiske cannabinoider i kombinasjon med amfetaminer, med clonazepam, altså ribotril, og med cannabis, altså THC. Og så fant vi jo da LSD i to av disse sakene, og det synes vi jo ikke akkurat var veldig, veldig positivt. Så vi fant det ikke alene i noen saker. Skal vi se, nå har tiden går godt fra oss her. Jeg tenkte jeg skulle avslutte med denne krokodilledopen som jeg skremte dere litt med i begynnelsen. Her er det da en som forteller om krokodilledop som ble oppdaget i Norge og spiste opp armen min. Dette er desomorfin, det er krokodilledop. Det har vi ikke i screening-repertoaret vårt, men vi har det på den spesialpakken på 200 stoffer, og vi har aldri påvist det i Norge. Men det vil jo igjen ikke si at det ikke er funnet andre steder. Var ikke det et legalt stoff i Russland for en del år siden? Det er et stoff som produseres. Det er spørsmålet om det var et legalt stoff i Russland. Det er ikke et legalt stoff i seg selv, men det produseres fra kodein, som er virkelig stoff i paralgi forte. Ja. Og da tilsettes det noe enkel kjemi. Ja, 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 men det som var fint. Var ikke det et russisk stoff? Jeg har ikke hørt at selve det som var fint var et legalt stoff, men som sagt, det kommer blant annet fra Russland med en oppskrift om kodeinproduksjon. Ja, så ja, men det fare for at jeg kan ha oversett noe her, så kan det hende at de gamle dager har det vært. Men virkningen er i hvert fall knyttet til bruken her, og det er nok ikke kanskje det som morfinen i seg selv som gir denne uheldige effekten, men det som er tilsatt opp, ikke sant, det er jo sånn der. Ja, det jeg har oppfattet, at det er ikke selve det som morfinen. Det er ikke selve det som morfinen som er farlig, men det, at det er laget på et kjøkken. Ja, at det kommer mye infeksjoner og sånt, ikke sant? Ja. Så er det kjemiske stoffer som gjør at du får veldig kontraksjon, altså de små blodkarrene trekker seg sammen, så får du da nekrose og celledød. Ja. Yes. Da var jeg selv.
er et stort antall rusmidler på markedet. Det er økende antall, i hvert fall ut fra det vi vet så langt. Disse stoffene har uforutsigbare virkninger, de påviser ikke tradisjonelle analyser, og forekomsten er ukjent. De kan være svært skadelige og dødelige, og det er behov for bedre kartlegging av både forekomst og virkningsmekanismer av disse stoffene. Så, tusen takk for det. Jeg glad jeg var ungdom på 80-tallet og ikke i dag. Ja, det kan du si. Man var 70-tallet her sluttet. Da hadde jeg nok prøvd disse tingene. Du det? Ja, ja. Jeg var jo veldig eksperimentert med stoff i min ungdom. Gjorde du det? Ja, ja, ja. Jeg er jo med i brukerorganisasjonen. Ja, du er det, ja. Ja. Så det hadde ikke... Jeg er veldig glad for at det ikke fantes. Jeg er glad for at det ikke fantes. Ja, det... Jeg hadde liksom stillet mitt sånn sug etter liksom å prøve noe nytt, ja, når alt dette kom. Heldigvis. Det var enda godt da. Ja, det jeg veldig glad for. Ja, det mye dritt. Ja, vet du hva. Så det ikke, altså det som forelder også, sant? Og så at man ikke vet hva... Altså man ikke vet alle disse tingene som finnes der ute, ikke sant? Ja, det er jo en annen side av saken. Det hadde kanskje vært greit å være litt uvitende, mener du? Ja. Hvorfor masse sjekke folk gjennom tiden her? Men jeg synes jo han som var for dere å snakke, han hadde litt dårlig syn på de som bruker, synes jeg. Synes han hadde litt dårlig tiltro til dem. Ja, ja, kanskje han ikke klarte å få... Det var så mange som ikke var i stand til det. Å, ja, ja, men det argumentet hans, det...